aller viktigste når du skal kjøpe bil, det å tenke gjennom hvilke behov bilen skal dekke for deg. Jeg vil anbefale deg aller først å sette opp en liste med dine viktigste kriterier, og så sjekke litt på nett om hvilke produkter er det som møter dine funksjonelle behov. Søk gjerne objektiv informasjon, les tester for å finne ut av hvordan produktene har kommet ut i forhold til hverandre. Så vil jeg anbefale deg å reise til en forhandler og få hjelp av en ekspert. Fordi de kan råde deg på hvilke produkter det er som passer for akkurat ditt behov. Da kan du også få oppleve bilene på nært hold og få et helt annet inntrykk enn hva du får på nett. Du kan faktisk også få lov å prøvekjøre bilen og ta den med deg hjem. Da kan du sjekke om din barnevogn får plass i den bilen, eller om du har tilstrekkelig rekkevidde til ditt behov. Et siste tips er å sjekke hva prisen på bilen faktisk dekker, og at utstyrspakken du ønsker eller vindhjulene du trenger faktisk er inkludert i det pristilbudet du får. Hvis du vurderer lån eller leasing, så er det viktig å se på totalprisen og ikke bare månedsprisen. Ta deg god tid, gjør det valget som er riktig for deg, for du skal ha glede av bilen din lenge.